So guys, we get our first 10 kilometer egg. So let's see what it is. A Magmar. Nice, nice. That's my first Magmar. That's pretty cool. 1071 and 32 Magmar can, holy shit. Karate chop, fighting and fire. Okay, so my second 10 kilometers egg is hatching now. I'm really hoping for something that I don't have. Onyx, yay! Wow, 415. Well, but at least I got 19 Onyx candy. Nice. Er det noen som vil se på 10 km egg, Krekke? 10 km egg. Oh, oh. Magmar igjen. Hvor er Magmar da? Ja, den er bedre enn den forrige. Ja, ja. Pidgey eller Zubat? Ja, sikkert. Eller Rattata. Eller Caterpie. Eller en Rattata. Faen! 305, det er nesten maks. Ja, der kom B-drillen opp. Hvor da? Hvor da, hvor da? Nei, altså den er i nærheten her. Ja. Og Jinx, og en Horsey. Horsey trenger. Nei! Wow. Faen! 594. Nå er jeg 118 Eevee Candy da. Hvilken CP var den? 594. Det er en ganske crazy vapor da. Skal ikke med batteri, Ardo? Det kan være den der batteri da. Men jeg håper ikke det. En jævla Rattata igjen. Jeg tror det er sikringen. Kult ass. Faen. Å, jeg fikk Squirtle. Squirtle 542. Er ikke det ganske bra? Nå er det nok til å utvikle den nå, faen. Yay.